Det spyr uppskott i Later spyr uppskott i Simon Heinsen Ape. Anna Maria Johansen Wutchingur. Og Randi S. Vartum Koi. Og Orsens mamma tja kvinnen 2009 Randi S. Vartum Koi. Ja, tar trodde malverden som veldig middelen. Det var Andras Ganko, Maynard Johansen, Jakob Mikkelsen. Og vinneren Chamonon. Orsens malverden Chamonon 2009, Jakob Mikkelsen KI. Ja, så har vi Torpa var best og Atlas og Skansan i snøfarne kappikararen og Randi Vartum, hjertelig lukko. Takk for det. Jeg kan også med, det ikke først før du vunnet den høyren. Nei, det det ikke. Og det nok så stått litt steip da finner jeg til Kvarsen Hanske, som for Gjelter. Og hva sier så ikke hinner steipen ute på samme måte? Er det noen hansker eller bare hensene, eller hva sier du? Nei, det først før jeg finner en hansker, så det nok stått litt. Annars det stor steip. Ja, kvart gjør en gåan malmann i beste kvinnedøltene, så gåan at man må gjøre det øyne kan vinne denne høyren? Det nok rutinen til at man hever nekvadister, og så at man hever et godt liv framfor banan. Det veldig nekva å si. Ja, Jakob Mikkelsen, tog Jeffs av landslinen innenfor den neste 2 vekken her. Men du nøys nok at du tørner til at det går så for KI for å få en du finner han skal til høyre hånd, du må ha en til venstre hånd og øyne ikke bare fra. Ja, det var man suttjast, det var ikke best døll. Nei, men det gav han ikke, gav han ikke. Du har øyne vunnet til høyre enn før, hvordan det lukket størst på her? Ja, sjålvan det er en klapp av få, men jeg tykker at det er lukket nekva sympatipriser som det kan. Helt det så galt at det helt at nå det synd i Jakob, nå må få prisen her, det tykker vi ikke. Jag får inte farväl av oss. Det är allt. Vi är tacksam för det. Det var så. Och kvart ger en gåva mamma det bästa manstalten. Ja, det kunde man sagt allt möjligt alltså, men vi har rättland jag mal in så att det är ganska det som görs där man har snäggat görs det. Att det är ju alltid till push. Ja, men tippa bäj 2 ur KI som alltså har vunnit höjren. Ge dem en stor hand, Jakob Mikkelsen och Randi Vartum.